Her er vi inne direkte fra LSK-hallen, og bak meg står Tobias Svendsen og Pål André Helland. De er klare for å konkurrere mot denne, og så får vi se da hvem som ender opp med å gå på bananskalle. Hvis du kaster bananskalle i grønn pose, vet du hvor lang tid en Roaf renovasjonsbil da kan kjøre på den energien? Nei, skal vi si en 60 meter da? Nei, skal vi si 100 av 100? Så dårlig tippa. Nå skal dere være med, og så skal vi få svaret. Og riktig svar er 96 meter. Nå skal vi se om Helland og Svendsen klarer å sparke ballen like langt. Tobias Svendsen gir det et forsøk. Ladekanonen der, men er det langt nok da, Svendsen? Er det langt nok? Nydelig utgang på skuddet fra Helland der. Skal han slå bananen da? Konkurransen er ferdig, og vinneren ble bananen med 96 meter. Pål André Helland, du var nærmest, og du får denne som en trøstepremie. En av fem om dagen, mildt sagt. Jeg skal unngå hverdagens bananskall. Jeg skal kaste en grønn pose når jeg er ferdig med. Det er enkelt. Når jeg klarer, klarer du det også.